Store mengder energi strømmer ned fra fjellet i elver med fosser og stryk. Tidlig i dette århundret, da teknologien var kommet så langt at de store elvene og de sterkeste strykene kunne utnyttes, da startet en ny tid i vårt distrikt. Tafjord kraftselskap ble opprettet i 1970, og elva som kunne gi nok strøm både til Ålesund og flere andre kommuner i mange år fremover, ble lagt i rør. Inne mellom de bratte fjellene stod den første kraftstasjonen ferdig i 1923, et pionerprosjekt på den tida. Slik la Tafjord 1 et grunnlag for ny utvikling. I fjellene som før bare stengde, lå en evig fornybar ressurs. Alt i bilen sin barndom ble det bygd en kraftstasjon som skulle komme til å være i drift i 67 år. Folk som så framover tok et stort og tungt løft den gangen i trange tider med vanskelig økonomi for kommuner og banker. La oss sette på vattnet ved å åpne ventilen til røret. Vi skal se hva som skjer i en kraftstasjon før det til slutt kommer lys i pæra. Vi er nå inne i en tunnel på toppen av Rørgata. Installasjonene her inne står i dag akkurat slik de gjorde i 1923. Når ventilen som slipper vattnet ut i røret blir åpnet, blir samtidig en sikkerhetsmekanisme sett i funksjon. Den enkle, men effektive mekanismen skal hindre at vattnet brått kan strømme ukontrollert ut dersom røret av en eller annen grunn skulle ryke. Vattnet som går inn til denne eldste kraftstasjonen i Tafjord har en fallhøgde på 151 meter. Det går inn 48 millioner liter i timen når stasjonen går for fullt. Før vattnet går inn på turbinen passerer de sluse. Mengden av vatten som skal inn på turbinen blir ved starten regulert manuelt. Aggregatet skal opp i 500 omdreininger i minuttet. Farten blir styrt ved å vri på de skovlene som leder vattnet inn på turbinen. Viseren syner hvor stor åpningen på ledeskovlene er. Denne turbinen som er fullt brukbar den dag i dag, ble bygd i Tyskland i 1920. Det er en Francis-turbin, og den har vært utrolig driftsikker i alle år. Nå er den kommet opp i 500 omdreininger i minuttet, det turtallet den skal ha. Da blir den automatiske regulatoren koblet inn, og alt går av seg selv. Strømmen fra generatoren skal nå føres inn på nettet. Først legger han inn samleskinnekniven. Generatoren skal nå magnetiseres. Her øker han magnetiseringen på maskinen. Dette fører til at spenningen går opp. Nå er det klart for å fase generatoren inn på nettet. For at generatoren skal kunne legges inn på nettet, må den ha samme frekvens som nettet,
De må gå i takt. Når frekvensen er lik, blir effektbryteren lagt inn, og generatoren er koblet til nettet. Generatoren blir nå regulert opp for å produsere energi ut på nettet og ut til forbrukerne. Dette aggregatet kan produsere 7500 kW. Selv om maskineriet var aldri så driftsikkert, så var det selvsagt nødvendig med inspeksjon og med ettersyn. Også alarmsystemet for kjølevannet på lageret ble prøvd med jevne mellomrom. Kraftstasjonen ble bygd i trange tider, men likevel så ville de at interiøret skulle være fint. Her er vakre smijernutsmykkinger, og hele gulvet i maskinhallen er flislagt. Og det er nok så typisk for hvor vel de tok vare på ting. Selv det samme verktøyet har vært her siden stasjonen ble bygd tidlig i 1920-årene. I transformatoren blir spenninga transformert opp for å sendes ut på kraftlinjene. Instrumenta i kontrolltavla regulerer spenninga og verner aggregatet mot kortslutning. Men vi er kommet til veis ende. Vi har følt oppstartinga, og nå skal stasjonen stenges for siste gang. Lasta blir regulert ned. Effektbryteren blir tatt ut. Regulatoren kobler fra. Ledeskovlene blir stengde manuelt. Så går slusa ned, og vattnet blir stengt fra for all ettertid. Maskinisten stenger omløpsventilen. Helt oppe i tunnelen der rørgata begynner, går rørbruddsventilen igjen. Vattnet skal ledes andre veier til en mer moderne stasjon. Den gamle stasjonen står og er blitt museum. I en mannsalder har hjulet som var i turbinen gått dag og natt, nesten uten stans. Vattnet har slitet skovlene godt ned. Et interessant kapittel i distriktets historie blir presentert på Kraftmuseet i Tafjord. Og den nye stasjonen som utnytter vattnet bedre, sender nå kraft utover linjenettet og ut til folk bak fjellet, der behovet for energi, for lys og for varme blir stadig større.